Dobra.
kan også være et sett for kondisjonen, så det er også litt ikke nevnt setting man har. Ja, det en og det kan være en fordel å nærme seg 31 da, og så føler du på å jobbe mer med kondisjonen. Ja, ok. Så kan man ha en lavere tempesetting for å klare det. Ja. Og så i en lag som du når til effekten, kanskje man har en høyere fart, så bare holde en lavere fart. Men generelt så vil man jo ligge rundt 28-30. Damme snart, testa var långt ifrån, testa var nära. Bra! Dritbra, Karl! Bra, Karline! Dritbra! Siden forrige gang, jeg tror ikke jeg har podda etter jeg kjøpte Apple Watch. Jeg kjøpte Apple Watch, tja, når det? Før jul en gang, ikke så lenge siden. Men jeg brukte den masse første måneden, og så fant jeg ut at faen het. Hva faen skal jeg med klokke? Jeg har jo Whoop, for jeg har også Whoop'en fortsatt. Den klarer jeg selvfølgelig ikke å kvitte meg med etter jeg har ventet meg til å bruke den. Synes altså at dataene jeg får fra Whoop er så synssykt bra, og det at den alltid kan være på kroppen. Hvis ikke jeg kan ha den på armen, så kan jeg ha den på beinet, og hvis ikke jeg kan ha den på beinet eller armen, da kan jeg feste den i en sånn shorts eller BH-kanten, eller ja, også er den veldig nøyaktig på puls også, så jeg føler det er typ det eneste som er så nøyaktig. Men Apple Watchen er også faktisk veldig nøyaktig. Jeg kjøpte den med tanke på det at den er bra og gir riktig puls, men akkurat nå så er den koblet opp til Whoop'en min, sånn at pulsen på Whoop'en kommer inn på Apple Watchen. Og jeg har den på i dag fordi jeg har løpt, og da brukte jeg mobilen. Det er jo det som er litt kjipt med Whoop'en, at ikke du kan se pulsen på armen. Du må se den inne på appen på mobilen. Og når jeg da bruker mobilen til andre ting innpå her, så får jeg ikke følt med på pulsen. Da må jeg bytte mellom apper og sånn, og det klarer jeg ikke når jeg løper. Så da har jeg klokka på, for å kunne passe på at jeg holder meg i zone 2 når jeg løper i sted. Ja, det er rett og slett derfor jeg har klokke bare nå. Yes. I helgen som var nå, så var jeg på Kriger Training Camp med Kristin Holte og Joachim Rygg, som driver Kriger Training sammen. Og det er min andre camp med Kriger Training.
Krieger-training. Krieger-training. Jeg vet ikke om jeg skal si det norsk eller om jeg skal si det engelsk, men det får bli som det blir. Og jeg var dritfornøyd. Jeg fikk en billett. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å dra på en kamp til, men siden jeg fikk en billett, kjøpte en billett ganske billig av en annen som ikke kunne, så ble det som det ble, og jeg fikk dratt på kamp. Jeg angrer ikke et sekund. De hadde lagt opp øktene og også en del av fokuset annerledes enn det de hadde sist, så det ble ikke det samme, selv om innholdet i campen basically var liksom samme greia. Det var to sånne foredrag, som det også var forrige gang, og det er mentaltrening og treningsplanlegging. Og øktene var jo også annerledes. Så det ble veldig bra. Jeg synes det var veldig gøy. Det var på Grenland, hvor jeg kjenner en del folk, og kjenner boksen fra før. Så det var litt gøyere når det var i Asker, når det er en boks som ikke jeg kjenner, og du er et litt nytt sted, og med mange du ikke kjenner. Men det var veldig hyggelig på Grenland også. Synes jeg jo det var veldig stas å få lov til å kjøre den ene NM-kvaliken sammen med Kristin, som var megasnill og heiv seg på økta mi, og ga meg skikkelig mye push. Ja, hun skulle kjøre rolig, men ja, jeg vet ikke hvor rolig det ble, men hun gønna, og så ventet hun alltid på meg, sånn at hun var litt foran meg, men ventet på meg sånn at vi kjørte samme tempo når vi begynte på hver ny runde. Og hun endte jo alltid opp med å være ferdig for meg, men da hadde jeg noe å pushe etter hele veien, og det var dritgøy. Så ja, hun er jo ekstremt god, og hun vet jo hvordan hun skal motivere andre, for å si det sånn. Så fikk jeg jo en del tips og triks, både underveis og i helga generelt. Ja, følte at jeg denne gangen her fikk mer tips enn på forrige campen, faktisk. Kanskje fordi jeg også tørte å ta mer plass, tørte å dele mer, være litt mer sånn ydmyk og spørre om hjelp til forskjellige ting. Jeg tørte kanskje ikke å be om hjelp, og det har jeg lært, og det er også et av liksom fokusene mine i 2022. Det er å tørre å spørre folk, og tørre å be om hjelp, tørre å være litt mer ydmyk, og det verste som kan skje er at du får et nei, eller at ikke det blir noe på en måte. Sammen med sånn samarbeid i forhold til sponsoravtaler og jobber og alt mulig, ja, egentlig alt, så må man liksom tørre å hoppe litt ut i det og se hva som skjer. Det var så sykt hyggelig. Jeg møtte på Andrea når jeg var på Grenland, og det var veldig hyggelig. Jeg har ikke møtt hun på, ja, jeg husker ikke engang sist jeg så henne. Ja, det er lenge siden. Andrea var jo ansatt som ansvarlig for oss ambassadører i Bear Bells, i hvert fall. Når jeg ble med i Noko Bear Bells, så jeg har jo hatt mye med Andrea å gjøre tidligere. Det var veldig hyggelig, og hun er jo blitt helt crazy rå på sosiale medier, så der har jeg mye å lære. Ja, nei, dritbra helg. Veldig fornøyd. Tenkte jeg bare kunne slenge inn noen ord om det her nå, og så tilfelle det er noen flere av dere som også vurderer å dra på. Hva skjer med beina?